målet lenger enn han har gjort noen gang. Når alt stemmer, så det bare å klare å gjenskape det da, helst mange ganger. Ja, Nikolaos Andriukopoulos da fra Hellas som skal I gang. Har en personlig rekord på 16.73. Et lite stykke av det forløpig, men igjen, to hopp igjen. Dette hans nest siste. Og der kommer han kanskje på pall. Blir det godkjent denne gangen? Det gjør det. Ja, vist at det var potensial I hoppinga I det forrige hoppet som var ugyldig da, men som var bra langt. Da blir det altså 16.58, den nye årsbeste det for grekeren. Med det så går han rett opp på...